Hans hjerte brenner, men aldri opp. Så lenge han kommenterer hopp og røst I duft av gull henger I lufta. Ja, og Vikersund han glad I, det gjensidig mener vi. Vi reiser oss, vi elsker Arne Scheie. Arne Scheie, Arne Scheie, Arne Scheie. For Arne, han har ordets makt, for også han englevakt, en vakt som fanger øyeblikket. For det der og da det skjer, og du kan vi ønske mer, en idrets prestasjon. Ja, Arne en dyktig mann, I kommentar han som kan. Det ingen over, men Karlsen satt ved siden. Og vi liker han som Arnes venn, gjennom hellervis av øke brenn. Var han som rammet inn vår Arne Scheie. Arne Scheie, Arne Scheie. Vår kjærlighet til deg stor, som bakken der hvor håpet bor om at gullet nok en gang vil gå til Norge. Så vinner vi, for du her, så varm og blid. Vi løfter deg.